første testforsøk av Portal Gun, prototyp 4.2. Første testforsøk av prototyp 4.2 var vellykket. Systemet nå endelig stabilt. Richard Pettersen ble drept i går kveld. Han jobbet med å utvikle et supervåpen. Da vi ankom laboratoriet, var alt ødelagt. PC-en til Pettersen hadde fått store vannskader, men teknisk avdelen klarte å få dette ut av harddisken. Vi håper at tyvene ikke har klart å aktivere den. Man trenger visst en kode for å starte portalgrunnen, og vi mener at det denne. Vi nødt til å finne dette våpenet. Avlys alle avtaler. Vent, gå to bilder tilbake. Og så zoom inn til høyre der. Altså, man håper på at det her var et klønet tyveri, men... med en gang en terroristorganisasjon som GLaDOS er involvert, da... da må man passe. Faen, ass. Gikk jo det her fra grad 2 til topp, hemmelig. Og der røyk den kvelden. Markus, sjekk her. Gammel narkosak. To av GLaDOS-gutta. Tatt med 20 kilo kokain på Pellespar. Vet du nå, vi tar oss og stikker dit og spør litt rundt, og så finner vi ut litt mer. Jeg gjør det. Ja, her var det stemning. Ja, ikke sant. Doppe, whisky! Ja, jeg kommer nå. Skulle gått bort og snakket med han der. Ja. Hei, har du sett han her før? Nei. Kan du ta oss og se litt nærmere på dette bildet her, er du snill? Nei, sier jeg! Jeg har da for faen ikke noe med GLaDOS-gutta å gjøre. GLaDOS? Hvordan vet du at dette er GLaDOS? Fordi... Du, gå og plagg noen andre! Doffe, whisky! Nei, gitt jeg faen ikke. Nei, vi går og spør noen. To purkejævre var akkurat her på Pelles. Spurte om GLaDOS. Nei, de gir dem ikke noen kode. Det skulle ha vært en glede. Mm.
Hallo? Hei! Kommer du snart hjem, eller? Jeg lager lasagne. Sorry, det er dritkjipt, men jeg må jobbe kveld. Du tuller nå? Du lovte jo å komme hjem tidlig kveld, og så... Ja, jeg vet, men jeg kan ikke noe råd for at jeg får en ny sak slank midt i fanget, liksom. En kveld? Du lovte meg en eneste kveld, og ikke engang det klarer du å holde. Men Amanda, da! Du må ikke tro at noen blomster kommer til å gjøre alt bra igjen. Altså, jeg vet. Tror ikke jeg heller ville vært her i stedet før. Jeg har nettopp hatt verdens lengste og kjipeste kveld, hvor jeg har mått... Det hadde bare vært fint med litt søtte en gang iblant, ok? Jeg blir bare bekymret for deg, at du skader deg. Lov meg at du er forsiktig. Okay. Hallo, Christian. Hei, Markus. Så fikk du listen over gamle Intellere fra lagret? Her har vi den. Første stopper i Tåsen. Ok. Ta gjerne en titt. Skal vi kjøre med en gang? Ja. Ja. Naboen hos deg ny bilen? Jeg tror vi bare har hjertet på besøk. Ja, det var ganske nice da. Fyren på Tåsen, han mistet garantert noe, altså. Det er glad hos gutta, vet du. Da holder du kjeft. Skal ha to minion kebab, ja. Så ikke så mye salat på denne. Ok, 10 minutter. Ja, takk. Ikke stor, så går det til veldig bra. I kebaben. Nå! Sjefen vil ha oss inn på... Amanda? Jeg skal gjøre dette jævlig enkelt for dere. Jeg spør om noe, og dere skal gi meg en fakkord, og det jeg spør om. Gi meg koden! Ja, det er faen ikke hva du snakker om igjen. Portalgunnen har en aktiveringskode. Jeg trenger den koden. Du har tatt feil folk, skjønner du ikke det? Ikke fuck med meg! Dere vet godt at den har en kode. Jeg trenger den koden. Ok, la oss gjøre det på en annen måte. Markus. Nå infiserer vi damen din med et giftstoff.
Hvis dere gir ikke koden innen 5 minutter, så dør hun. Med mindre, hun får en motgift. Forbanna jævel. Hun har ingenting med saken å gjøre! Hold kjeft og gi meg koden! Tre minutter igjen, vi har dårlig tid. Come on.
da? Hun er død. Kom for sent.